Gåan det er sommer. Det er deilig å sitte dere. Er det hver fire det? Og tid som er gjester, det er vi hjertelig velkommen i lutene. Det er deilig å sitte dere nødt om Herren signa det ene det og alt det som langt kommer fram. Og eisende hans er år nå. Vi er i en røs som jeg kaller for nøye løyve. Og vi tenker at trojentene som fire menn fire løyve som vi kallar livet her og gjør. Nøye liv. Vi har hukket at Jesus er som akkurat fire menn. Vi har hukket at hele andanen som akkurat fire menn. Og nå er vi i fire mennene av ferien. Og senest tog seg her beint i Jesu røyene til å være i november måned. Tog seg vi om ferien og eller at han elskande færen og yngre sonen og i luknesen som Jesus heier om han elskande færen i Lukas 15. Og det er for at det ikke er at til elskande færen og til eldre sonen det var tvær bætjer. Ofta snakkar vi bare om den yngre og hvordan forferdelig han var. Tvær syner var. Og Arren leser året og fer inn talene, så hadde vi skulle vende oss til Herren og be han om et være vi oss. Takk Jesus for at dette luknelse som du fortalte lærdommer for livet som fer helt inn i hjertet dype. Og nemer vi røtene som allar innast i okken. Hjelpåkene det er at høyra, åpne okra øyre, over høyra rårsens, åpne okra innare øyre, at hega det til okken inn i hjertan. Og hjelpåkene så vil reagere rårsens, ved at føre det ut i fingrene, så at okra gerande stavur, okkara vanliga liv her som vi er om. Ei kjennest av vi fylgja hånden etter som bær krossen ut av Golgata. Vi fylgja hånden etter som vi vet ikke kvien han kommer eller kvien han fer. Og vi fylgja hånden etter som en feir som elskar sinne bøten. Og hjelp okkun i akkurat livet, så la som vi liva, at endur spekla neka av tunne gøske, tunne storleika, tunne karleika, tunne eimleika, tunne styrke. Og takk Jesus for ditt år, og hjelp mer at tala det greit og i det. Bæg vi eimleika, men eisne vi styrke. Så leis at det som to innskjur skal komme fram, skal være det som kommer fram. Og i Jesu navn. Amen. Lukne sier om tvær badger, som jeg har sagt. Vi tar også om den yngre som var skjønnligt rebelskur, lykas heller, skjønnelig sjølsøkjen som ville bare leve sitt egne liv, som rega botten, og som kommer krupende heimater i volden om at kurser jeg slipper inn om ditten at være en træler for papasøyen, og papen motteker han vi totalt åpne ørmen, og setter han her som en sånner eier sida. Det var tannbadgen. Eldre badgen, så jeg kan hitje at meg sjølven, og trykk vi at okken som ser det her der, så vi nekv meira lyk eldre badgen. Ødla okken. Eldre badgen var heima, trykkfor. Han var arbeidssammer. Han var stabiler. Han var trofaster.
Han har ordan og i tingene. Arbeidar fotler. Virdur mittel folk. Så til arbeidsgivere, om de skulle finne 3 omsøkninger fra de yngre arbeidsgiverne og en fra de eldre arbeidsgiverne, hvordan hadde de sett i starv? Jeg tror vi hadde sett en eldre arbeidsgiverne i starv. Til han heier alt det som vi leide etter og gjennom gåen arbeidsmannen, eller gjennom gåen, stabilen, trofasten, tryggvande, som gonger reglige av møte, og alt ser godt ut. La oss lese teksten. Og vi leser fra Lukas evangelium. Og jeg skal lese fra vers 25. Til nå det, hvis det en filmer, så det som om at nå for lukkar en scene, og det blir svart, og nå scene åpnast, og nå fokus på eldre badjan. Men hin eldre soner, hansara, altså soner færsens, var ute av marsjene, sjølvant. Han var jo arbeidar fotler. Og ta og han kom heim og narskaist husen hørte han spel og dans. Hadde året spel av griskon året symfoni. Altså tonleik. Ta røpte han en huskattel og spurte, og vi kunne se det i første person, hva er dette tøya? Hessen sangeren og hessen danseren, hva skjer her? Han sverre i honom, bror tøyner kommen, og feir tøyn hever tripe gøyengarkolven, tøy han finnes han atter i ødlen gåen. Ta kom illt ui han. Griske året her kom illt ui, bøkstavlig, han ble reier ui høttenen. Ta kom illt ui han. Og han ville ikke fære inn, altså inn i varslene. Fære han så får ut, eller får ta ut, og bøna i ham komme inn. Men han sverre i fære noen, som mange år har vi nå tant her, og aldri har vi gjørst i måte tøynen boven, eller måte boven tøynen. Mer hever du til aldri give geitalamp, så jeg kunne stuttlegge mer vi vin og munnen. Men ta og i hæsen sonertøyen kom, som hever ete oppgøstøyt vi skøtjen, trappst du gøyengarkolven fyr i hånden. Da sverre han hånden, baden, du er alltid kjamer, og alt mitt tøyt. Men nu återvid at vi frå og gled. Faktisk sier kristeteksten her på en, men vi kunne ikke boja via vi frå og gled. Til at brortøyen som var deier våren livande, og var mister, og funnen. Ikke ta seg løsende om eldre sonen, men enda talende det vi færnen, som okkar firemynd, hvordan vi da eier livet okkar liv sammen med Jesus. Hvis folk hadde hugget at det som var beidsen, så hadde det noen kommentarer fra folk som hadde sagt såleis, ja, her sannelig måneder av beidsen. Her sannelig måneder av beidsen. Og det var det som så eisende. Det var ikke gale ved eldre beidsen ut som han gjør det. Han var fremme skærende. Det vi alt samt om. Men God hikker ikke bare at vi utvarstes. Han hikker eisende at hjertan. Han hikker at vi som inne i, og Jesus åpenberer for oss i sin lukkningen at faktisk det 2 badjar som bortrevilster. Ein bortrevilster av en hatt, og ein bortrevilster av en annan hatt. Ein bortrevilster heimane fra, ein bortrevilster heima. Ein bortrevilster ute til svinene. Hin bortrevilster heima og i stovene, kan man si. Ein
borstevilstur tog at han skikker seg så illa. Ein borstevilstur tog han skikker seg så vel. Alt var i fynas ordan. Men han skikker seg så vel at han helt av god skilder seg nega. At det fyrir er så god som han er. Og det var hans stora synd. Jeg vet ikke om du kjenner god skilder med syndromet. Jeg strøyest, og jeg strevest, og jeg trofastor, og jeg møter rekkelig, og jeg gjever rekkelig, og jeg hjelper falske, og jeg så fyrir myndalir. God skilder meg nega til fire. Syndromet. Og la meg se bare en veien. God skilder per ønske. Om du så gjevet et liv, så skilder du henne stadvekk. Eller han ter stadvekk ønske. God teker imot det her hvis du nøy. Og oppebåren overkjent. Då så vel setningen her. Vi kunne ha kærlega for det som God gjever okken eller gjer fyrir okken utan at heva nega som helst av kærlega eller forhold til God personlige. Sjølvan. Hadde resten vært mulig til tjunabanden forresten. Og jeg prøver å elske hver annan fyrt her som hin gjer fyrir meg eller gjever mer. Men så kjøtt som det fyr så ønske i middelen. Og jeg har det forhold ved god eisene. Så langt som god føyer meg, så langt som god gjever meg det som jeg skal heva, og som jeg aldri er oppe på, så det er deilig å finnes for god, men så kjøtt som et eller annet kommer inn, hver jeg føler god ikke stoler mer langkur. Så er gale, som merker bare at jeg gjør alt mulig, men da jeg velger trustig av, så er ønsken karlæge og ønsken veldig samband med det med god. Når det beste bøkene som og det djupst teologiske bøkene som skrivet her, Narnia søvner, som vi leser vel bøtten. Sannleggene i den boken fantastiske. Det lydel setninger som C.S. Lewis hever i en av boken om, hvor han lyser til kalda landet. Og setningen ljøver stort sagt såleis. Her vær vetur alt året, men omkan du jól. Følger det tatt her? Det var vetur alt året, men omkan du jól. Husk det om hvis vi forstrøyende den føreska veturen, vi er sånn øtnen og kultan som kommer i vrakken, og helt ikke jól. Og onka jólaperer, ongen dunna, ongen jólapakkar, ongen samfellet, på den man er bare kallt og kynest. Og det som C.S. Lewis vil vise oss, og i hans setningen som er så latavur, er at det er så nekv tryggvande folk som livet, sammen vi gode, halda til inn igjen i varsle, men her er alt du veter, og omkande jól. Tog at livet er grunnet av ersk, og ikke nei. Det er latt, kjære brød og søstre, er standa bortsett fra og kritisere ham. Kritisere og døme og ha eldgrunnet om syndere som kommer hjem, som kommer inn i samkommene, og irriteres til nå at jeg skulle bare talt frier seg det fremste bank, og blir en pastor av samkommene etter,
Og immun til at vi som trygg strujast og strevast og røyna gjør akkurat beste her og så kjører jeg snir bare og man skjer han inn her og njóter Guds nøye og bare slipper at prysa god sammen vi okkom som så trygg her. Nekv folk som jeg kjenner men kan jeg sjølver hette at sånne folk komme inn og årekva den deilige frien som og gjøre at her regna skyte. Og la meg gjøre det pura greit. Luknelse som Jesus hever her å sia, understryka. Fægeren elskar, boar, akkurat lyka nekv. Gå og få et her vi. Fægeren elskar sonen som spilt alle hans åkner borster. Lyka nekv som han elskar sonen som vært han trygve, stabile, trofaste. Det var ungen moner av karlekanen og hjertanen til fægeren i måte dem baven. Kærtid, fægert inn tid som på ankra måte fått noen liven et eller annet hever rakt okon som fer fra normen å være tryggvande og så videre. Og til sånn folk som ikke tar inn i sankomnatter til at de vet ikke hvordan de vil være mottidgen og hvordan de vil være vedfæren og hvordan de vil hukte et og hva bemerskene kan være gjort deg ut i kroken og så videre. God fægeren elskar til fotlen hjertan. Og sender vi opp noen ørmen av bjøet her inn og i varslene og inn i hitan. Utan nægran kommentar allmänt framför öron. Det är han privat av lustleien sammen med her. Lyga nek som man elskar til, kære bror som og syster som inne her i det, og du irriterast inn av folk som kommer inn i samkomna, som du heller ikke skulle være her, eller som forstyrra, eller som gjør ting skiten og kjeilig inn i her. Færen elskar til akkurat lyga nek eisene. Og hever et brennande hjertefyrt her, og han teker det inn i sin faun, og han klemmer det. Til han elskar det. Så ser man henne her til at varslene byrja. Man får ikke boja. Ta jo et baden kommer heim, til å være borste nekvar, og til varsler som til livet eller det. Knapt jeg soppet opp. Du var ikke planlegge om trutja viker, torsdagen, den kjenta mars, så får vi det her, klokken 4. En av varsler for at bror kommer hjem. Sånn, jeg torsdag. Det her og nå. Hver matren, hver drekka, og varslan flere gong. Og eldrebadgen, han var sånn til arbeids ut i marsen. Han kommer hjem, han hører tonelagen, han hører sær dansen, og han råper an den huskallen, og han sier, hva det som gong fyrir skjer? Og det konteksten. Og så hører han hva henter. La meg gjøre det kun nekrar sannleikar om Elsa-Badjan og Arne fra Tåsum Færen, som så viktig for meg at lære min løyve, men eisne for okkom, som i mange år har fylst ved Jesu. Arbeidafull, velgjørt, trofast. Øtta så gode tingene, og jeg sier at det ordentlig gode og viktige ting. Nummer 1, det mulig at øvende gode for det som man gjør, for akkurat annan, om man ikke gjør det for meg. Det mulig at bli over til øvende gode, at han gjør noe godt for akkurat annan, som heldig ikke vil oppenborde, og han gjør det ikke for meg. Til det som vi sier i 28. versen. Ta kom ilt i ham, til han hørte hva det er sånn her huskallene sier, at badgen var kommet hjem, og gøyinga kollen var dripen, og varsla var byrja. Åtta med. Hvor var det reier høtt noen?
tog at han vil ha kontroll. Hvordan skal det være til at nægge får gongt her utan at det visste jeg til? Hvordan kan det være til at hit tårer at jeg nægge avgjør utan med? Han var jo han som finnes arven. Han var jo han som var den eldste soneren. Han var jo han som hei arbeidene av gærnen. Selv om papen åtte alt. Og han var i øyene. Eller alt kom ui han. Han var reier i høtten. Skjønnelige oppøster. Kokar iver. Som han stender utenfor varslene. Jeg synes ikke hæsa attitydene tja så nekvene av oss. Særlig tja oss som har vært her nekvar. Øyelig latt vi å si mer damer ikke. Mer damer ikke toneleisen. Det for hardt fra. Mer damer ikke maten hatt vi gjørst på. Mer damer ikke maten hine tingene vi gjørst på. Mer damer ikke at hæsefolkene kommer her. Det er bare ikke til han ble fornærmet over til han hørte toneleisen. Reier i høtten og det er toneleisen og dansen. Forresten, det er ofte det som folk blir fornærmet nå. Det er eisen et her syndromet jeg vil hava. Jeg vil hava til at her gjør vi så. Eller jeg vil hava til at vi oppfører oss så. Det ringast at her, da vi kommer her til, kan man si, du sitter i min ståle. Preben, skrubb av. Jeg har ikke gjort mange år, og jeg sitter alltid her. Jeg har akkurat fasta plass her beint. Og mange sier det ikke, men egene tar ikke ned av solen, og de som sitter her, de føler elden. Beveger seg spekelig i neste stolen. For jeg har plass for de som er så trofaster og tryggfor, og har ikke her i mange år. Og har ingraveret sitt navn ved godle av stolen. Og han ville ikke fære inn, leser vi i 8. vers. Han ville ikke fære inn. Og her er det hver jeg vil vise til kommunen, til ikke gale, til godt, jeg vil arbeidsammer, stabiler, trofaster, arbeidafotler og alt det her. Men det som Jesus viser i sin lykkelse er til at samtidig som han var til, så var han eisen i iskalter. Han var karlagsleiser, han var ildkronas hammer, han var øvensjukur, han var skjoldrattviser, og han var beinleis nyrgerande, om han lytte løte, for papasen, framfor ødlen gesten. Han ville ikke lovtaka i gleden av at badjan var kommet hjem. Faktisk, så yngste han at badjan ånga du kom hjem alt. Faktisk yngste han at badjan som var deier ute til svinnen, og i stedet for å komme hjem nå, totalt broken og broke, tog at han har spilt alt borster, og nå kommer han hjem at massa og på arven som er eier. Attityden. Da spiller jeg setningen her beint. Kunsteren og i nøyeløyven, da står vel etter, kunsteren i nøyeløyven er at halde pæt, er at være som yngre badgen, men ångan det bliva som eldre badgen. Er det vi? Kunsteren er at halde pæt er være som yngre badgen, og han heldte pæt, eisne. Men ångan det bliva som eldre badgen, men som årene genga er bliva meir og meir som færen. Det er akkurat kall. Er lujast færen meir og meir. Og tog er rett og heite i hvert luknelse, ikke bortståelsesåneren, men elskande færen. Nummer 2, jeg kjenner tja en eldre badja er etter møvlet, er suttja syndene, og i løyvene tja en øron, utan er suttja syndene uten egna løyv. Og det er etter at det er bedre enn 1000-syndromet. Kjøldrattvis. Det stender i vers 28 at færen kom ut
og bøna i sonen om å komme inn i verslene. Færen får først minne sitt, da han så yngre sonen, han får rennande i måte sin son, minne sitt her. Og i jødiske mettan gjør det en fæger omkant det. Særlig en fæger som han sa, som var en herre i en gære. Han var i en kapa som kom helt nyer av øklene, nyer til beinene. Og for å kunne renne, så måtte han køyre kapene opp om knæ for å kunne renne. Og i jødiske mettan var det helt å være skam om en herre gjør det. Det var arbeidet til henne. Papen eller færen, han leier ikke ui hese skammen, at han ser sin son, renner han ut etter sin. Det samme ui en varsle, det var ikke oppgående av papen han færre ut av nøye son, eller ikke sonen kom inn. Han kunne bare lette han finne fri, men han færre ut, og ei må ikke se han for gesten er at bøna sonen er kommet inn og lotteka ui varslene. Men sonen hever etter her hese attitydene av at hesen syndaren, hesen som hever, og han sier det selv i vers 29, hesen som hever spilt alla tøyna åkenborster vi skøtjen og livet til vittla livet her ute, og jeg vil totalt lyggeglæver om hvordan du hever haft det heima, og hvordan vi hever strust heima her på en. Gesten høyra alt det her som yngre son, eller som eldre soner sier vi pappa sånn allvendt framfor gesten, som var en stor skam og tøy mentan. Og han sier, man sier det kjørt det første teksten i vers 29, han sverger ferden, så mange år, greske teksten sier meira, heger, og så mange år, en soner kallar jeg alltid fæger for å vise respekt. Men han brukar ikke gang året fæger her, han sier bare hegger. Og så mange år har jeg strøst og strevast for til. Så er det forhold som han hever på pappa sin. Det er ikke sånn fægerforhold. Det er en træl herraforhold. Og i så mange år har vi tant her, og i dolas, som jeg skal omsettes tralt her. Og i så mange år har vi træler sett her. Og til å ånga det giver meg neka. Og nå kommer dette bæsti heim, som har spilt alle pengene bort, og du dreper gøyngakolven som vi har gått nå i så langt. Utan meg. Og han skjelda pappa sånn ut framfor ødlun gestene. Og jeg spør er, hvordan vet bætjen hva dronken har gjørst, yngre bætjen har gjørst her ute? Hvordan vet at han har spilt pengene bort hos skøtjen? Hever han spinn herra? Hever han hukt opp at han fyrir gardiner? Hever han vegar ute og bare notera seg nye hvordan ytland vil kikka seg for å kunne bruka til måten settene? Så er det attitydene. Hever han ikke brower forhold. Hever han ikke brower karlægje. Hever han ikke halkan til bachasun og forresten. Og i sementene var det ikke oppgaven til papan og jeg færre leite til sånn. Det var oppgaven til eldsta bachanen som er jo avbyrdene av familiene, færre ut at hega badjan heim. Men det eneste han har gjort hever ut at spionera for å kunne bruke hva han har gjort mot honom settene. Og det gjør han her allmänt framfor pappasunnen og øtlengesten som han nye gjør bei badjasunnen og eisende pappasunnen allmänt. C.S. Lewis sier såleis, de som ikke vilja hitja at sin egne synd dekka opp fire vi at leite etter synden og kjør øren. Vi at leite etter store synden og kjør øren for å rettforskjere akkurat lytle synder. Det er det som badgen gjør det. Ja, vi kunne godt si jo, jeg har en egen stolt like det har vi. Jo, er reisen i øvensjukk først. Ja, gjernt. Ja, det er reisen i først kommer. Men at det måter hennara, eller hansara, så er det ikke snakke om. Så det, nå har jeg dekket i mine little synd ved at spekla meg som er nek verre enn det.
og rattvisjer meg sjølvan, og hitjen nere ånder, og halden være så vekan, og så gåan, og så heilegan. Tror jeg det er noen annan er samanbæren vi, da er ikke samanbæren vi færen. Skila leise gåa badjen, han er i finnja, innbjørn av tarv, og vi bare slipper ikke en gang i pilsvåken neta. Han fær gøyinga kolven, og jeg får ikke en gang en guide, at hoda meg vid munnen vinen. Jeg må si et tøtninger meg ikke her, og det er at nøyen er omkant i rattvis, og på den måten som vi tok som rattvis. Hvis God skulle være rattvis mot okken, så er ønsken av okken være her og i det. Ønsken. Rattvisen er alltid oppe på borden. Rattvisen, nøyen er alltid oppe på borden. Nøyen er alltid en gava. Hun er alltid given. Hun er given til okken. Ångade løn. Alltid en gava. Kan ångade oppeberast. Kan ångade vinnast. Alltid en gava. Det tredje som jeg kjente Bajan var at det er mulig at sykva er god skilta meg neka, og ikke sykja alt det som mer langt er givet. Vers 31. Du skilta meg neka. Du skilta meg en forklaring. Du skilta meg at skilja det her bedre. Du skilta meg syndromet. Det er vi oppe på båret. Skil du ikke det, at jeg er oppe på båret til det. Jeg har skikket meg så vel. Jeg er så trygg for. Legg meg ikke til feiren. Hvordan utrolig han er. Vers 31. Da sier feiren vi han. Legg meg ikke, han bruker ikke året soner. Han bruker året teknon, som er det intimaste året som en pappa kan bruke til sitt baden. Og det er baden. Jeg så ikke for meg at han teker omhøtt i honom, hikker i egen av honom, og han sier, må ikke elske jeg baden. Du er alltid ikke ha meg. Og det som han gjør her er til at han konfirmerer at hans soner er tryggfor. Han er trofaster. Han er arbeidshemmer. Han er pliktoppfyllande. Han gjør tingene så han konfirmerer det her på en. Vet du hva mentanen har gjort i måte drønnsene som oppførte seg som pappa sin? Alle gestene som så det her hadde forvantet at pappen tog tampen fram og halva han av allmänt. Faktisk har han eisen rett til at steina han til deis. Og kurset ikke arven fra honom. Men færen er så nøyrykker mot hesen sonen som allmänt nygjør han og gjør familien for skammen. Sier vi han, jeg vet hvor du erst. Jeg vet og så ikke hva du gjørst. Hva er tid? Og jeg selv rettvis og inni her som er så trygg. Herren ser til trofeste. Hva gjør han? Herren ser til strøy. Herren ser til en barde for din familie. Herren ser hva du strøyest via arbeidsposten. Men du er trygg for å lykke vel. Herren ser de tingene som vi har gjort i land, som andre ser, men som er et offer til hans herre. Han ser det. Ikke være opptidende av hva han gjør vi ånder, som ikke gjør vi til. Han ser til eisene, og han glemmer ikke til. Selv om du ikke alltid er midpunktet av alle verslene, så ser han det, og han glemmer ikke til. Og han sier, men kære baden, alt mot er tøyt. Alt mot er tøyt. Det er mest til han er så årene gøyngarkolven. Det er ikke som papen sier, kære soner, hikk rundt om det, du eier alt det her, ta er i færen, så er dette tøyn ågen, og du er fotla rett til det bare nå. Hvor fokuserer du av en lørsta kolv?
som vi har fite upp till något gott och nu brukar man handla något gott. Hur är så upp till den små detaljen och loten som i till stora mängden att du hickar långkor och hackre och hevra toja. Vi kan ha 100 ära gånger kalvar. Vi kan ha nok av ödlon. Du har ögon till allt som är. Och du koncentrerar dig om några få tydningarleis små ting som blevet stor for det. Hikk langer enn det sier feiren vi sin son. Nummer 4. Til mål til å være årørter av enderestene og opprestene. Så en menneske som kommer atter til Kristus. Jeg er som har gynnt i mange år, og anker som har vært lengt ute, kanskje en ekvar. Kommer hjem, og vi er totalt overhørt. Det er ingen glede. Vi vinner alt sammen, da vi gledes om de som kommer hjem. Nøye her vi så størst at det tømmes omkant. Vi vinner ødel, da en syster eller bror kommer hjem, at han ikke var ute fra Herren, og halka sitt liv av nødgjøn til Jesus. Så ble det en tjokken i han, og fire legalister, at vi halde at syndere må straffast. Vi halda fyrirgiving må fortjenast. Vi halda til at vi har god tidsen innat i samkommet må oppeberast. Og vi halda at omvending skal prekvast. Og ødel hese kunne ikke fungera hvis ikke har karlækans hjärsta. Og det er sånne folk som røyna kom inn til samkomna i tjåken, men var flongt utetter til at de skulle straffas på omkring mat. Og til å legge akkurat samkomna. Det er sånne som kom inn til, og de vet at herren er fyrirgjømmer, men de får unga fyrirgjømmer fra teimen som er under omkring. Vi er i samkomna, eller vi er i familien, eller vi er i arbeidsplassen, eller hver det så kan være. Hesten her, at fyrirgivning skal oppeberast og legger okken som mennesker. Og til å være godtidgen skal på en måte oppeberast. At du må spørre helt her etterfra, og så må du arbeide fremetter. Og du skal leve opp til en avvisen standard for å kunne på en måte bli aktiv her. Et uttrykk som jeg alltid et forferdelig uttrykk, at scenen må holdes rein. Hver jeg kunne rein. Vi er ødel skiten. Hvis Herren skal bare lete til innast og hjertan sjaken opp. Ønsken av åkken er verdur at henne honom og jokker egna. Men bare at vi vil gjøre verd. Jeg sier heller ikke til at en kvar skal bare komme og renne det opp her, og så må man ikke gjøre hent og så videre. Til en annen tale. Men vi må gledast da folk kommer hjem. Vi må være omtid da de kommer hjem. Vi må lytte det opp så de får friske luftene av nøyen og karlægene som vi får om vi lever akkurat liv sammen med ferien, som øyser sine nøye og liv inn i jokken.
Nøylivet hever et elskande hjärsta som færen, og ikke et hjärsta som eldre soneren som øvundstrykt og ildgrunna samt. Så la meg enda vi her sånn, hva lærer færen dere? Hva sier færen vi gjør dere? Det første lyga mykje hvordan bøtten hans har oppført seg, så hans karlaks hjärsta obrøyt i måte der. Gå og færet her vi. Lyga mykje hvordan vi oppfører oss. Lyga mykje du krever arven og rymer ut i et annet land og livet til et egnet liv totalt akkurat som du vilt og spittler pengene borster vi skøtjon og materialisme og hva det skal være og du lever til ringaste fria livet som du kanst. Så karlægen som færen her mot det her som suttbaten totalt og brøyter. Hans karlæge fullkommen. Og han gleder seg til at du reker botten og du kommer hjem ved hjertenen til i hånd. Jeg gjør hånden natter. Edla, om du han sjålrattvise, raske, arbeidafodle personer som i samkomne. Så hans hjärsta, karlægs hjärsta mot det her, totalt obrøtt. Ja, vedlegging, absolutt. Rattlegging, absolutt. Ikke allment framfor Øtlund, men det teker han seg av. Vedlegging og rattlegging. Og eisene alltid. Han sier, karlæg ikke tredaleser, men alltid noe som skal bygges opp at beie i familiene, i samkommene og æresene. Og det teker tog til en annen tale. Men det som lukkene sier at vi skal fæda dette hjertet som færen hever, først og fremst. Og nummer 2, han minner oss atter og atter og hver vi det elsker i bøten hans. Han teker i høtti og han sier, kære bøten, alt mot ut. Du mitt baden, du høyrer meg til. Og nummer 3, han minner oss at alt hansara okkara. Og så det at du gang til alt det som Gud har skapt. Alt det som Gud eier, som hans soner, som hans døtter, har du beinleis gang til det. Wow. Og vi skjelte nå at stålene finnes jo plett. Ja. Eller gardinene var skrattet nye til bøttene gikk min til der. Eller vi finnes nå at onker hever etter gøyngerkolven. Og vi ble opptidsen av sånne små ting som i ljøsen tar vi litt opp og sutja alt det som okkara. At det ikke. Jeg tror ikke. Det betyr ikke at vi slår fra ytla vi, men det betyr bare at vi må skifte perspektiv. Det det som ferien vi lærer oss, og det det som nøyelig vi snur seg om. Nummer 4, han minner til å gledes ved heimen glede, og å syrja ved heimen som syrja. At vi blir empatisk mennesker. Så at tar vi gledes ved heimen som gledes, så vi kommet halva lei til grøying halva lei av frøyene som vi kunne gjøre træt til de som gledes. Og halva lei til grøying tar vi syrja ved heimen som syrja. Vi ødel vinner sammen, tar vi det hver annan, og viser hver nøye. Nummer 5, i stedet for at argas er god, så vi heldur glæver for det som man gjør noen øren, selv om man ikke gjør det til. Tui han gjør det her, så nekv anna, som man ikke gjør øren. Tui skulle vi gledes gavene som noen andre finnes som vi ikke har. Gledes rydgjødømme som noen andre her som vi ikke har. Gledes gavene at kunne uttrykke, eller kunne oppbygge vinerlø, eller kunne kreere tonleik, eller kunst, eller hva det skal være, at gledes det, heller enn å si, det er ok.
Men jeg kunne gjort det bedre. Det er ikke vinn-vinn. Færen sier, nøye livet er at gledast vi gjør om, selv om jeg ikke har det. Og blasa liv inn i det. De kommer til enden. Og i stedet for å sutja sintene i livens gjøren, lærte at sutja bjølkan uten egna eia fest. Det er så færre lærer dere og jeg som lykkelsen. Og i stedet for å minne god og hva det skildret her, takke henne så heldig for det som har langt og givet her. Evet liv, nøye, karlaika, gaver og helse. Færen bjøa i bavun brøren inn i verslene. Annar opplevde det som nøye, hin opplevde det som orattvise. Det er orattvist at festet skal være for hånden og ikke for mer. Annar tog imot det som han ikke er oppe på båret, hin måtte tega det som han ikke ville hava. Men for jeg kom inn i verslene, så måtte bager bodja seg for tog som færen kravte. Er det vi? Det som av okken her i det, som ikke vilja komme inn i verslene, tog at mer damer ikke at han eller hon er her. Færen sier ikke vidt her, ja, man kommer inn og lykker av alt, du bør ikke damer deg. Færen sier, antil kommer du inn, og du feirer hese folkene, etla vil du verande utanfyr. Og i landen her som alltid veter er, og omgande jól. Og tog endar lukne seg i leisarluft. Kapitlen börjar vi at tottlærer synder hilder seg til Jesus, elskar være sammen ved henne. Og vers 2 sier, og farserende til skriftlærte, takk knarra. Og det som Jesus sier i sin luknelsen er at han hikker at ta med eldre farserende, og han sier vidt her, tider eldre bakken. Fortell deg om 2 ting som er tydninga mye og gjør det om. Nummer 1, som sier Johanne, det var oppgaven til eldre bakken å fære ut og leite etter de yngre. Å få skil på familiene, så at harmonier kunne være i familien. Nummer 2, tar jeg varsla vær, eldre bakken var verster enn varslen. Og bjør jeg følt seg velkommen å feire den yngre bakken, til det som er 8 år. Hvis det er 4 sånn 8 for grenjer. Og det som Jesus sier vi farserende er at tid er eldre bakken, tikkere og arbeid er å fære ut til disse synderne og tottlerne, og bjør dem inn i verslene som god til vi giver, åpne for åkken ødel, og tilstande her i grenjer. Tid er være verstene som standa fyrir seg verstene og bjør av folk inn og til standa utanfyrir og kritisere. Men her er det store verkelig, jeg kjenner skal enda visning. Såneren. Såner færesens kom av himmelen. Akkurat som det eldre bakken etter gjerra. At leite etter syndaren er føre der heim. Vi skulle være som den rette eldre bakken. Hvor er han? Han som forteller luknes. Jesus. Jesus kom som soneren som måtte arbeidene at fære 4 færen at gjøre sitt liv for å få syndere heim inn i evige varslene. Til færen sier vi kunne ikke boja ved at feire. Vi kunne ikke boja ved at ha varslene. Så at han var deier og nu er livande. Han var bort og nu er funnen. Vi må feire det. Og Jesus er han som tog han deia og gjør den livande. Han som var bort og førte han heim. Og vet du hva annet? Jesus stender som verster for varslene i det. At livet sammen i honom er som alltid sommer er og jolver hilden. Og bjør ødlenen. Og etter Jesus ble eisende gøyngerkolveren.
som offrar seg selv. For at alle de som kommer inn vita at jeg kan ånga det livet opp til krøven jeg kommer inn, men det goldet av Golgata krosset til at offre offra. Ta Jesus døy av krossen for tøyna og mine synd. Det som feiren ønsker okkom at vita til at lyga mykje hver du erst, lyga mykje hver du erst, så varslan åpen for det. Han ute her og fører det heim. Han stender ved dittnar og bjøver her inn. Og i varslene, sammen vi ser. Og sammen vi heimen, som inni her, fra allare livsens gongt og livsens omstøvn, lyga mykje hva vi kommer fra. Og vi ui hesen sammen, at nå en heim som fortapter, å føre deg hjem til elskende ferien. Slå be sammen. Jesus, jeg vet at hendan talan en tala som sikkert nek for å snakke om og be om at du vil hjelpe oss at hitja inn i vårt egne liv. Og ikke er suttja først hvordan virusleis og syndafot vi der, men først er suttja at vi der høgt elskar. At har vi blunda og hugsa om vårt egne liv, hva vi der, er vi suttja en asjon av en papa som stender vi opp noen ørmen. Etla teker om vårt anleit og sier kæra baden og bjóar okkur inn. Jeg husker med den sonen som heier alt som papen kunne gjøre noen, men han skørte ikke om hjertet av papasen. Feiren bøner han om at jeg kan ha hjertet vi, og ikke bare åkner. Må det være vi sutja at vi lade inn i at horan til verslene sånn at vi åpner og vi høyre tonelagen og vi sutja dansen, vi sutja maten av borren og det som a drekka av borren og at vi vil drigen inn til at vi ikke kommer inn. Samme vi teimen som vi ikke halde oppe på bordet, samme vi teimen som vi halde jeg burde ikke nesten være samme i hessen tror jeg at de jo så nek bedre enn jeg. Men at det tøynen egen ved ødel lyka og til ønsken måneder. Og så gjerne kommer alt hit på plass automatisk. Og det tar ikke det for. Amen.